Det piper i telefonen som en sjøsjuk fiolin. Er det noen som ringer til meg? Når jeg dreier på telefonen så det piper i din. Er det du som ringer til meg? Hallo, hallo, hvordan står det til? Morgen bra. Hei på deg. Hei på deg, Ludvigsen. Hallo, hallo, hvordan står det til? Morgen bra. Hei på deg, du. Hei på deg, Ludvigsen. Var det ikke sånn som vi skal gjøre? For det piper i brannsirener, og det piper når det er kaldt, og i magen til en lasarot. Ja, det er jeg. Og det piper i prøvebildet, ja, det piper overalt, og det piper i din telefon. Hallo, hallo, hvordan står det til? Var det bra? Hei på deg. Hei på deg, Ludvigsen. Hallo, hallo, hvordan står det til? Hei på deg. Men nattelefon er en fin ting å ha, det vet vi selvfølgelig begge. En ting vi kan gjøre, vi tar tak i røret og slenger den rundt som en slegge. Telefoner skal ikke pipe slik som skøyter på land og skip, eller søte små mus i en krok. En dag jeg tok telefonen, for jeg hørte at det sa pip, så var det kanarifuglen jeg tok. Hallo, hallo, hvordan står det til? Var det bra? Hei på deg. Hei på deg. Bra, min fest. Hallo, hvordan står det til? Var det bra? Hei på deg. Hei på deg, Ludvigsen. Nå, fin tur ut. Det var bra. Nydelig.